Stjernen får en bra start på bortekampen mot Lillehammer da Johan Olsson sine Morgan Andersen skutter i føringen 1-0 i den første perioden. Resten av kampen blir derimot en parademarsj for Lillehammer. Tony Pøllenen setter inn sitt tredje mål for dagen i den siste perioden og sender Stjernen hjem med et 6-1-tap i bagasjen.